stille med begjær. Du må kjøpe en ny stil, ta opp lån for å kjøre bil. Du trenger ikke spørre for å få svar. Du mangler noe alle andre har. Alltid noe som du skal savne, alltid huske på merkenavnet. Aldri nok og aldri populær, aldri god nok som du er. At det er et selvbilde som kan svekkes, stadig nye behov som må dekkes. Tråkka på liv, du kjenner. Velger fremgang foran hver gang.
En lang og kald vinter og pakket oss godt inn i varme klær. Men endelig er våren her og frister oss med varmt og deilig sommervær. Men finværet trigger, det kan se ut til at noen har fått solstikk. De klarer bare ikke å styre seg. Nei, de eier ikke folkeskikk. Men så jeg må stå som blanket fast og se på tillegg. Føler meg alvorlig krenket. Går det an å bli så frekk? Jeg klarer ikke snu meg vekk. Tørrtrent på forhånd på noen gode Mr. Bean-triks. Du må være forsiktig, så du ikke blir gjenstand for full panikk. Unngå all kritikk, verdig oppførsel, som kan tiltrekke seg sure blikk. For folk som står som lenket fast og ser på tillegg, føler seg alvorlig krenket. Går det an å bli så frekk? De kan jo bare snu seg vekk. Alvorlig sak i helgen. De jaktet på en lettkledd mann på hest. Det var festspill i byen midt under den heteste blåte bølgen. Snu deg vekk, han er naken. Eller kanskje bare halvnaken, men samme det. Han skal i alle fall være rimelig lettkledd. Og jeg syns for all del at vi uansett bør gi beskjed. Nå har jeg stått her lenge nok som lenge fast og satt på. Og jeg føler meg alvorlig krenket. Da det er noe vi som frekk, jeg klarer ikke snu meg vekk. Det blir stadig vekk mer alvorlig å opptre upassende og krenkende. Jeg skjønner ingenting. Vi går jo bare rundt i ring imot vår egen utvikling. Yeah.
kolossale dimensjoner. De skandaløse vil slå tilbake og gå til naken demonstrasjoner. Det vil ende i en skandale med fatale konsekvenser. De utstøtte vil bli normale, og de vanlige vil bli seg selv. Etterfylt av angst
og et tafatt mot. Vi står her og glor på en vantet reklame. 10 millioner og en photoshoppet dame. Dame.